This is live, det er. Det er, innrømmer jeg at det var mye bombing. Det gjør jeg. Ja, det stod i manus. Det var planlagt selvfølgelig, som alltid. Gratulerer med gjenåpningen. Jeg vet ikke om noen av var på byen. Det var jo ikke, jeg tok liksom ikke del i den som noen kalte største dagen på Norge siden frigjøringsdagen. Og på mange måter så er jo det. Men det er jo ikke i nærheten. Altså gjenåpningen etter krigen. Var det litt mer svung over enn gjenåpningen under korona. Der var det flagg på gaten. Det var lite flagg å se i Bergen, vil jeg tro. På lørdag nå. Men jeg synes det kanskje det burde gjort det på en mandag. Tatt det litt roligere. Vi åpner mandag klokken 11 om dagen. De la jo an til at dette her skulle det skulle liksom markere at Høyre hadde ridd stormen av. Det ble jo et masse slagsmål og sånn. som jeg synes er egentlig en bra oppsummering på de siste årene. Kanskje ikke å slåsskamp i Norge. Det er liksom vanskelig å sammenligne seg. Få så mye med oss på nyhetene. Bare fra USA får vi helt sykt mye nyheter fra. Og bare de er jo bare helt loko for det vi holder på. Det er så mye flere av de, og det er så mye med våpen og 21.500 døde. Jeg vet ikke hvor mange som døde i fjor. Jeg som ble drept i fjor. Jeg vet ikke hvor mange drap det er i Norge. Så få drap er det i Norge. Jeg føler at hver gang det skjer noe i Norge som er drap, så er det. Det har skjedd et drap. Det er liksom, det har skjedd et drap i Norge. Det er fortsatt en stor ting. Det preger kanskje ikke nyhetene over lengre perioder. Det er liksom en dobbeltdrap i Ålesund, og så finner de kanskje ut. De finner jo som oftest ut hvem som har gjort det. Det er jo de drapene der ingen blir funnet ut. Det er de som er spennende. Det er jo de drapene vi liker. La oss være ærlige. At vi bruker det som underholdning, og det er litt perverst og sykt at vi synes det er gøy med andre sine rett og slett brå døder. Vi synes det er kjempegøy. Vi er true crimer som faen. Det er jækla mye true criming på gang, og det er gøy. Spennende at folk går rundt og dreper. Det er veldig mye av det. Spesielt i USA virker det som sikkert like mye andre steder også. Men så Norge føles som et av de tryggeste landene i verden. Men det var noe gjenåpning. Det er litt sånn skuffende å si det, men det er sånn, for mitt liv, ja, det har gått fra at jeg gikk mye med maske til at det nå er sånn, jeg vet ikke om jeg kommer til å gå så mye med maske hvis jeg føler meg fin. Men det er et par ting jeg har lyst til at vi skal ta med oss videre fra dette. Nå har vi vært igjennom døllhetens tid. Det har ikke vært sånn gigantisk tragedie i Norge. Vi har selvfølgelig mistet mange, og vi vet jo ikke hvordan det ender. Men vi liksom, nå gjenåpner vi. Nå skal vi prøve å starte på ny. Jeg håper vi tar med oss ingen håndtrykk. Det ser ut som noen bare klør etter å bare fuckings håndtrykke. De er bare, vi må håndtrykke. Vi er på den for oss, er vi på den. Bare sånn, kan ikke vi bare bukke? Kan vi ta og bukke? Kan vi gå over til det? Kan vi ta en folkeavstemning på dette? Kan vi kjøre noen folkeavstemninger? Hvordan skal vi gjøre det? Skal vi ta det gjennom VG, eller må vi opp et nivå? Må vi opp på regjering? Må vi alt inn? Må vi logge inn på noen steder? Jeg vil i hvert fall gjennomføre mer hets av nysing. Ikke den der godtonen som vi hadde før med gesundhet og proset og alt det. Nei. Beina og utkjelling. Nysing, det skal skjules. Det skal vekk. Det skal vekk fra allmennheten. Det er en ting. Håndtrykk en annen. Parikkene. Vi kan ta en avsporing med Ronny her. Parikkene. Jeg vet at denne er kjøpt på Rubens skattkammer, så det er noe som skuffende heter. Rubens varme gleder, som det opprinnelig heter. Nå har jo han tatt fornuften
og skiftet navn på hele kjappen. Jeg har jo jobbet der, som sagt tidligere, og det begynte som en lyskjappe, derfor heter Rubens varme glede, han satte lys og andre ting. Han begynte som en bodseller. Det er en lang historie, men nå har han tatt til fornuften, og nå kan han ha Rubens skattkammer, for Rubens varme glede er litt ekkelt på en leketøysbutikk. Og det var han også til dels klar over. Han er amerikaner, men allikevel han visste hva han gikk til. Men det var liksom sånn, det høres litt rart ut, hva er det for noe, er det sexleketøy eller hva er det, og så kommer de inn i butikken og så har vi de, så kan vi selge de ting. Så var jeg jækla der på og få folk inn, det var det handlet om. Men nå har jeg kjøpt denne på Rykken, nå til dels boykotter vi Rubens varme glede på grunn av en prisfeiling en gang sammen med. Har dere sett denne episoden med Kongen av Queens, der de boykotter veldig mye ting, og så begynner han å handle på stenene, så de egentlig boykotter, for det er hun, hva er det hun heter, hun som spiller koden, eller som, hva heter hun, Kevin James, Leah Remini eller noe sånt, hun er i hvert fall ex-scientolog, men hun hadde beef med jævlig mange da. Og damen min er ikke helt der, men hun var sånn, vet du hva, de hadde priset noen feil, stod 50%, var det ikke det? Kjempesur. Jeg skulle boykotte det. Jeg kjøpte den allikevel. Denne kjøpte for det skulle være broren til Daidalos. Jeg vet ikke om alle vet hva Daidalos er, men jeg har en liten sønn, barneteve, det er en Daidalos, han er en figur. Synes han er kledd i ting som han har funnet på havets bunn og boss. Og jeg skulle være broren, så hadde på seg en burgunderrød. Jeg var en fiaskoversjon. Jeg husker ikke helt hva jeg het. Hva var det jeg het? Jeg het noe lignende, men mer mislykket. Davidos eller et eller annet sånt. Og så var en mislykket Daidalos karakter en bursdag. Og tok på med denne parikken når koronaen startet, for jeg synes det var litt morsomt. Og så har det bare blitt en greie. Og så er jeg litt lei. Jeg må ærlig nå være litt lei. Men hva skal man gjøre? Slutte med det. Kan jo bare slutte med det. Det går jo greit det. Det er jo bare til å slutte med det. Men dagens gjest er jo Jakob Skøyen. Jeg er litt... ganske stor fan av Jakob. Jeg synes han er fet. Jeg så en del på kollektivet. Der kommer liksom Silje Steinmann Næss og Kevin Vågenes og Jakob Skøyen og Fritjof som han lagde hit for hit med. Var vel også med der. Og mange bra folk som var med der. Synes det er det mest spennende sånn humorprogrammet som vi har hatt siden... egentlig siden Lille Lørdag-gjengen med Harald Eia og den gjengen der, så er liksom det kollektivet var solide saker, jeg synes de er fete. Og Jakob har jo hatt en litt sånn flause med der jeg var full og skulle skryte av ham på byen, og det er så pinlig når du overøser folk med komplimenter, og så bare merker du etter hvert at de er lei, de vil bare videre. Så det verste av alt er at jeg vet jo hvordan det er. Det har jo skjedd meg, og det er utrolig ubehagelig hver gang. Og så jeg var den fyren som var ubehagelig overfor en som har vært på TV. Det var pinlig. Så det må vi snakke om. Jeg har lyst til å snakke om alt det der. Men jeg vet ikke hva dere gjorde på denne gjenåpningen. Jeg var bare hjemme. Men jeg synes jo den der... hva skal man si, jeg har litt på følelsen at det bare blir en del av menneskeheten, at dette viruset bare muterer, og så bare blir det akkurat så influenser, så kommer det, så blir det vi har fått en influenser til. Det var ikke det vi trengte, men vi har fått det, og det er liksom ikke det verste som har skjedd, det er ikke det, det er ikke det beste, det er liksom, det er covid-19. Men kommer det? Men det er litt interessert i å vite. Jeg, greit nok at dette her kommer til å bli en sånn influensagreie. Kan det komme covid-20? Kan det liksom komme flere av de? Kan det komme covid-20? Altså, ikke covid-20, det har jo allerede vært, det ble oppdaget i 2019. Men kan det komme covid-30? Kan det komme liksom enda mer? Kan det komme flere pandemier? For hvis dette her er liksom greien nå, at vi kommer til å oppleve pandemier med jevne mellomrom, så har jeg hørt tall på sånn hvert tiende år. Hvis dette skjer, hvis hele samfunnet stenger ned i nærmere 2 år, hvert tiende år, så det er litt kjipt.
Da blir du kalt 20% da. Og du levde før 20% da, du. Ja. Før 20% av livet vårt var ødelagt av pandemier, så levde jeg. Det var fantastisk. Vi hadde ikke nedstenging av samfunnet i 2 år, hvert 10 år. Det var en vidunderlig tid. Vi visste ikke hva vi hadde. For nå har vi det hvert 10 år, og det er helt jævlig. Og vi blir vant til det. Helvete, så vi blir vant til ting. Men da, hvis det blir sånn, så må vi øppe hele virtual reality. Da må det komme en neste pandemi. Det må være kravet. Det er eneste kravet mitt. Altså, hvis vi skal ha pandemier fremover, og mye mer nedstenging av samfunnet, så vil jeg ha en skikkelig bra virtual reality. Og da forhåpentligvis søn min gammel nok til at vi kan begge gå inn i virtual reality og gjøre crazy shit. Altså, vi snakker Ready Player One. Greier. Det må vi ha. Og det må være et fuckings krav. Altså, det må vi kreve. Altså, jeg vet, det er et første verdensproblem, men fuck it! Og det er ikke det at første verden fortjener det i det hele tatt, men det må vi kreve. Jeg skal høre med Jakob og Hansen som er min idé. Hei! Hva tror du om ideen min om å kreve virtual reality jævlig bra til neste pandemi? Å kreve det til neste pandemi? Ja, jeg har hørt liksom at det kan komme en pandemi om 10 år. Det kan liksom bli en sånn jævnlig ting når vi fucker så mye med naturen som vi gjør og lever så nærmt og vi er så i nærheten av flaggermus hele tiden. Så kan liksom komme nye pandemier. Og da vil jeg ha en skikkelig bra, fungerende, velfungerende virtual reality så du virkelig kan leve i en virtuell verden i neste en VR, pandemi. En VR-beredskapsplan. Rett og slett. Altså, de må begynne å forske på det og selvfølgelig en vaksine. Ja, men det er simultant. Ja, da, absolutt. Jeg støtter det. Jeg støtter det. Jeg er midt i sånn oppsett helvete. Sånn der, åja, vi er på pilsen, ja. Deilig da. Ja, jeg ble så tørst. Så at jeg hadde en pils på hylen. Selv om han er sånn, han er ikke sånn kald, men han er bodkald. Han er bodkald, det holder. Ja, det holder det. Jeg har en kompis som helst kjøper butikkvarm seidel. Altså, han går inn i butikker, og så skal han helst, så går han ikke til kjøleavdelingen. Han går til der hvor seidelen står, og er sånn butikkvarm. Det synes han er best. Da koser han seg. Ja, men vet du hva? Det liker jeg. Jeg liker at folk har funnet sin ting, så ikke går ut over andre. Og så lenge han ikke snakker om det, så går det veldig fint. Og han snakker om det. Litt irriterende som kan snakke om det. Hvordan er lyd min og sånn? Er det greit? Er det bra lyd? Jeg synes lyden er skikkelig bra. Altså, ja, det er bra, skikkelig. Ok. Ja, det er utrolig bra. Jeg prøvde å få til en sånn her, å bruke telefonen min som webcam. Men vet du hva som skjer da? At du får bedre kvalitet på ditt bilde enn meg, og jeg ser mer ut som den amatøren som jeg er, så jeg liker egentlig at gjestene er sånn superbra. Men lyden er viktig, det kan gjerne være bra. Den er viktig. Ja. Jakob Skøyen Andersen, velkommen til Boden. Tusen takk. Velkommen til soverommet mitt. Ja, det er koselig. Ja. Det er fint. Det er ikke barnerommet, du har flyttet. Jeg har flyttet, ja. Ja. Jeg bor med samboeren min i en leilighet for voksne mennesker, der det ikke er foreldre. Rett og slett, ja. Ja, men gratulerer med det. Det er jo i Oslo, da, så har du gode levekår hjemme, så kan du bli boende litt lenger i Oslo, føler jeg, enn andre steder. Ja, vi driver og ser på leilighet nå, skjønner du. Vi driver og er på visninger og sånn. Så jeg har vært på det i dag. Så jeg er sånn, jeg har fått finansieringsbevis og er livredd. Så jeg, ja, det er det jeg driver med nå om dagen. Var du redd for at du skal gå på en skikkelig smell, at du skal kjøpe? Jeg er så tjukk. Altså, jeg er sånn, hjernen min, jeg har skjønt hvordan, med en gang det er snakk om tall, så bare så skjønner jeg liksom midtveis i det jeg blir fortalt, at jeg har koblet av. Og at jeg har vært borte, altså jeg har vært på en annen planet, jeg har begynt å tenke på noe annet, jeg har begynt å tenke på liksom, jeg har begynt en ny tankerekke, og så midtveis så skjønner jeg, så blir jeg så flau, og så tenker jeg at den jeg må si det til nå, tenker at jeg følger ikke med, som da fort er samboeren min, da, som hun kan selvfølgelig ekstra dritt for henne å tenke at jeg ikke følger med. Men
Men jeg blir altså så umiddelbart mega tjukk i huet når folk begynner, og det gjelder skatt og inntekt, og det gjelder bolig, det gjelder lån og prosenter, og, eller hvis vennene mine driver og snakker om bitcoin og aksjer og greier og sånt, så bare, det bare fullstendig, det bare begynner å, det flerstemt kvakk, andesang, og hva skal jeg ha til middag, og det bare, jeg borte på et sekund, så jeg borte, reist til en annen planet. Så jeg må jobbe knallhardt. Jo, men altså, jeg har det som deg, men jeg prøver å forstå. Altså, jeg er der. Jeg konsentrerer, og det er enda verre at du konsentrerer, og så etter hvert så bare skjønner du at, vet du, jeg forstår egentlig ikke hvorfor. Og jeg, det veldig ofte at jeg kan liksom forstå konseptet, for eksempel den der med shorting, at du liksom, du satser på at noe skal falle i verdi. Ja, du den skjønner. Sånn, ja. Jeg kan skjønne konseptet, jeg bare skjønner ikke hvorfor at det skal være sånn i samfunnet at noen skal tjene jævlig mye penger på at andre skal gå til helvete. Nei, da, helt... tenker, da får jo mange i samfunnet som er mektige insentiver til å fucke opp for andre. Og hvis de har mulighet til det, så gjør jo de det. Ja, er du gær? Det er veldig greit å ikke skjønne seg på det, for da kan man late som man veldig sånn... Jeg bryr meg ikke om penger, jeg. Og så er det egentlig bare fordi man dum. Ja, det vet du hva, det faktisk, jeg bryr meg egentlig ganske mye om penger, og jeg skulle gjerne hatt det der genet i meg som er veldig på jag etter penger, for jeg ser jo hva du kan gjøre med penger, det ser veldig behagelig ut. Det er noe utrolig, du skjønner, det er noe utrolig ting man kan gjøre med de pengene, skjønner man jo etter hvert, at man kan gjøre ganske mye voldsomme ting med det. Ja, men samtidig så kan vi gjøre ganske mye allerede, og så føler jeg gidder ikke å gi de der 110% ekstra for å opplever de siste 10%. For det virker som du bikker over til å bli en sånn psyko. Du blir en sånn, er mer verdt enn mye, de fleste andre. Jeg er faktisk jævlig mye verdt. Ja, og det der å prøve å få penger til å bli mer penger, det er også blir sånn, kan ikke pengene få være seg selv? Være fred? Må de hele tiden bli bedt om å skulle ha, eller ja, lage seg selv større? Har ikke de gjort det? Endeløs vekst. Det har vi jo sett at funker. Ja, men det jeg ikke skjønner i, og nå snakker vi bare med en gang om ting, så jeg egentlig har en god peiling på, men det bare, jeg bare skjønner ikke at vi liksom har godtatt det der med at, jo, men evig vekst, det er modellen vi bare kjører på. Kapitalisme med evig vekst, det funker så faen. Vi trenger bare å bli masse flere, så trenger vi hele tiden å være innovative og komme på geniale løsninger. Nei, det er jo de som liker best Kjøreberg og Dalbanen selv, enn å tenke at det er stor folk som står i kø. Så det er jo noe med å ha det immer i moro mens man først er her selv, og så driter litt i hva som skjer etter det. Så, men det er mye flotte folk blant kapitalist nå. Jo da, jeg tror de fleste er... Jeg er jo sikkert det selv da. Altså, jeg er jo det. Jeg kan ikke sitte her og sitte i en leilighet i Oslo. Jeg vet, og av og til så tenker jeg, faen de der milliardærene, Bezos og alle de her, de er helt sykt hvor pervers at de kan tro at det er greit at de lever liksom i sus og dus og bruker så mye penger som de gjør, at det liksom er helt ok. Og så begynner jeg å tenke på meg selv og bare sånn, jeg lever jo bedre. Du lever i en bod. Ja, men jeg lever jo bedre enn sikkert i hvert fall 6 milliarder andre mennesker. Altså jeg lever jo bra, jeg lever jo veldig bra blant de som lever best. Jeg er ikke milliardær, psyko bra, men det er jævlig få av de. Det er ingen som trenger så mye penger. Nei, det er jo ikke det, og vi kan gjerne finne på en samfunnsmodell som gjør ende på det, men jeg har ingen løsning på det. Det første de i hvert fall kan gjøre er å bruke litt av de Bezos-penger på å lage VR-beredskapsplan til neste pandemi. Nå er vi der vi skal være, vi må ha en virtual. Er det noe som skuffer deg, liksom, noe som jeg ser for meg, liksom at nå lever vi egentlig i fremtiden, sånn som jeg var fremtiden da jeg var liten, 2020 liksom, det var jo fremtiden. Ja. Og nå lever vi der, og det er mange ting som er veldig sånn, vi kan jo faktisk Star Trek snakke med hverandre, med kamera og hele pakken. Ja, ja, ja. Det er mange ting som er litt skuffende også. Ja, og jeg er veldig skuffende, ja. I utviklingen, at vi ikke har kommet lenger, liksom. Absolutt, absolutt. Hva er det du savner mest? Hva er det du skulle ønske? Ingen roboter savner jeg jævlig mye, at det ikke går, at vi ikke er mer roboter. At vi ikke har allerede så avansert roboter, at vi hadde snakket om vennskap med roboter. Ja, ikke sant? Ja, og virkelig kunnet, ja. Vi burde bare være på vei, da, for vi ikke er inne her. Nei, vi burde kunne hatt en robot på besøk som ikke er sykt irriterende. Ja, som altså, en sånn
du kan bare finne en, altså du kan gå på en sånn matching-side, og så får du bare en sånn robot som bare en perfekte venn din. Altså den dagen det skjer, så har vi jo, da er det ferdig, da er det over ut, rett og slett. Over to reality. Ja, og VR og roboter som er like greie, like bra som folk, bare bedre. Bedre enn folk, da er det takk og hei, altså. Da er vi ferdige. Jeg har litt lyst til å snakke med, det var egentlig dette jeg ville snakke om i det hele tatt. Jeg ville snakke om deg, jeg ville snakke om kollektivet, for jeg var ganske fan av kollektivet når det gikk TV2. Hadde jo det der programmet som var liksom, det virker for meg så det var litt sånn bortgjent, at det var ikke sånn de satset noe på, men det fikk noe godt å være der, og hadde greie tall, og så var det liksom, jeg husker det bare ble så mye bedre og bedre etter hvert da. Ja, så bra. Så hyggelig å høre. Takk for det. Ja, jeg var skikkelig fan. Jeg husker jo, de ringte og spurte om vi hadde noen sånne kandidater som kunne liksom være med. De skulle være liksom unge og fremadstormende. Det var jo noe ved Stand Bergen. Ja. Så det var liksom at de var på jakt etter noen som var liksom rundt sånn 20, maks 25 tror jeg. Ja. Kunne flytte til Oslo. Og så var jeg litt sånn, nei, jeg tror ikke de er bra nok da. Nei, du klarte ikke å ro. Men nei, ja. De var liksom ikke sånn, nei, de er ikke helt der, kanskje om noen år, men de er liksom ikke der at de kan være med på noe. Nei. Men jeg husker når programmet kom, så var det en sinnssykt fin gjeng. Hvordan ble du med? Da programmet kom, så tenkte du, det er nok en 10-15 jeg kunne sendt hit, ja. Nei, jeg tenkte de har valgt en jævlig fin gjeng. Jeg synes det var bra. Ja. Hvordan kom du med da? Jo, jeg og altså sjefen på Seafood som produserte kollektivet, som også lagde Hit for Hit, og som lager ting med Espen, altså det er jo Espen Ekpo og Christian Ødegård sitt produksjonsselskap, og Alexander Herresdal. Og Alexander Herresdal, som er sjefen der, jeg kaller han bare sjefen, jeg vet ikke hva stillingen han setter, om han er daglig leder, eller kreativ leder, eller kreativ produsent, eller hva det nå enn er, han hadde hatt samme lærer som meg og Fritjof, på Romerike Folkehøyskole. Jeg og Fritjof gikk på Romerike Folkehøyskole, og det samme gjetordet, eller altså da, den samme meldingen gikk ut til Romerike og til Bergen, da, om at det trengs folk. Så han, Alexander Herresdal, tok kontakt med Romerike Folkehøyskole, og i hvert fall spurte sin gamle lærer, som jeg og Fritjof også hadde. Har du noen du kan sende på audition? Og da var vi blant de han foreslo. Hvem var læreren? Roy Lee Jacobsen. Ja, Jonasen? Å, helvete. Roy, herregud. Facebook, vær min venn. Roy Lee Jonasen. Ja. Roy Lee Jonasen. Han, så er veldig kul fyr. Charter Roy, ok? Ja, Fritjof. Så dro vi på audition. Jeg hadde han er kjempehyggelig. Hadde du også, Roy? Ja, han var den første vi hadde. Vi lagde barneteater med etter noen sånne barnerim. Og det var, han var gøy. Han var sånn med en gang. Vi går ut på gulvet og begynner med en gang. Ja. Det var rett på sak. Kjempekul og morsom fyr. Så da var vi på audition da. Og så satt vi vel og lagde noen rare sketcher og sånne ting. Og, som vi sendte inn. Og så fikk vi jobben, og så fikk vi jo da vite at, eller det var jo da snakk om å, ikke sant, flytte inn sammen og alt mulig da. Så var det da Seb og Sess og Kevin, som vi ikke, jeg og Fritjof fikk kjent fra før da. Jeg og Fritjof var på en måte litt sånn, kom litt som en sånn duo-aktig, vi hadde jo laget litt sånn sanger og sånn på Romerike, litt alle sånn som vi startet. Kjente du han før Romerike også? Nei, vi var på Hills, sånn rent sånn på grunn av Oslo skolerevy miljøet, så var vi liksom vinket til hverandre. Fortell litt om det. Det er en veldig stor greie i Oslo, det med sånn skolerevy-miljø. I Bergen har vi hatt Fana skoleteater, men det var noe annet. Men det har liksom hatt den samme greien med at det har kommet folk som har blitt skuespillere og andre ting. Ja. Men Oslo er det en mye større svær greie da. Ja, det er en svær greie. Og det var veldig, altså, hva kan jeg si om det? De fleste videregående skoler i Oslo har en revy, altså setter opp en revy årlig, og så blir man anmeldt av Aftenposten, og så er det liksom en sånn intern fight om å være den beste revyen, og så
er det jo da liksom hele sko, eller de som vil melder seg jo på det, og så har man grupper, altså du har scenografi, kostomask, lyd og lys, alt det som trengs for å lage en full teaterproduksjon, eller lage en sceneoppsetning. Og det varierer jo veldig fra skole til skole hvordan det går, og så er det jo da instruktører som enten, ja, som gjerne er innleid, som instruerer og på en måte veileder, og så varierer det også om disse instruktørene skriver, eller om elevene skriver selv, og ja, litt hvordan man kommer frem til det, og så blir det en forestilling da. Og så kommer folk og ser disse skolerevyene. Veldig sånn populært å gå. Hvor spiller dere da? Spiller på skolen. Det er på skolen, ja. Ja, stort sett. De fleste gjør vel det, så er det jo noen selvfølgelig, noen skoler som er sikkert i den forfatningen at det selv gymsalen blir for vanskelig, og så kanskje de leier en sal, det vet jeg ikke helt, men det er jo veldig forskjellig fra skole til skole. Jeg gikk jo på Elvebakken, som er jo en skole som da den ble pusset opp, har et auditorium som på en måte kan leies ut til foredrag, og er et fullt funksjonelt auditorium med lyd og lys og sånn. Så det var jo veldig greit da. Det synes jo noen andre skoler synes at det kanskje var litt urettferdig. Ja, men det er sånn er jo. Sånn er ja, det. Ja, sånn er verden, og det er litt viktig også, å vise at verden er sånn allerede da. Du synes det er veldig viktig, at du kan komme på skolen. Så men det, for meg så, ja, for meg så var det liksom det, på Elvebakken så var det veldig stor revytradisjon. Jeg hadde spilt revy i 10. klasse også på Steinerskolen på Hovsetter, hvor jeg gikk. Og der hekla vi revyen vår selv, som dansa vi revyen vår. Og, så jeg synes at det var helt sykt fett da. Jeg koset meg veldig med det. Det er jo liksom, det er et helt sånn sinnssykt samhold og masse elever med felles interesser, og det er fester, og det er liksom, ja, det er jo skikkelig gøy. Og det kikket når du stod på scenen der, og så har du kanskje skrevet, eller ikke bare kanskje, du hadde skrevet ting selv, kom på scenen der, og så er det bare full kok fra full sal. Da skjønte jeg at dette kan ikke bli siste gang. Ja, men det ligger jo veldig, du har jo en familie som er veldig, jeg vet ikke om det er så veldig mange andre familier nå, det er liksom ikke så mye tradisjon for det i Norge, det er vel kanskje et par andre familier, men det er vel liksom veldig mange som står på scenen i den ganske nære familie. Har det liksom preget hele familien? Er det veldig preget av det? Om familien er preget av det? Jeg bare tenker, jeg kommer fra en slekt med masse sånn leger og sånn, og det var liksom ikke så preget av at det var masse leger. Det var liksom av og til så snakket i et eller annet legeting, så ingen brydde seg noe om. Men når det liksom, veldig mange i familien står på scenen og står foran kamera og er skuespillere. Og, ja. Er det liksom, snakker der mye om det, er det liksom sånn, ah, han er jævlig fet, han er en god regissør. Ja, så det er jo, det er vanskelig for meg å sammenligne med, så jeg har bare hatt den familien, så jeg er ikke helt sikker på hvordan det er i andre familier, men altså, faren min er jo musiker, og mora mi er jo da komiker og skuespiller, og så er det jo flere i familien også som, både er skuespillere, men også liksom har jobbet i hvert fall sånn mye i NRK, og mormora mi var regissør i NRK, og ja, tanta mi jobber der, og, altså det, så det er jo, jeg vil jo tro det er over gjennomsnittlig prat om kunst og kultur i den familien, men det var fortsatt sånn at når vi kids er liksom, vi har laget show, da vi var små, så var det ikke sånn at det var sånn, åh, familien har laget show noen gang, de små tar etter de store, vi gleder oss til å se og anmelde og diskutere etterpå hvordan sketsjer dere har satt sammen, små barn. Det var jo irriterende det også, på en måte. Så, ja, men det var jo mer kvaliteten. Det var, ja, antageligvis, altså synes jeg at kvaliteten var hårreisende, de ble jo skremt, hva er det de, hva skjer her nå? Det er det samme som hvis du skulle begynt å operere på julaften da. Ja, det ble heldigvis aldri en tradisjon. Feildiagnostisering framfor ribba. Nei, men det, bare tenk at sånn, for det, du må jo ha en viss form for selvinsikt når du står på scenen. Jeg synes i hvert fall det er veldig bra når folk har en selvinsikt når du står på scenen. Jeg tenker at du må ha litt sånn selvinsikt når du er sånn, ok, jeg kommer fra den familien jeg kommer, og så skal jeg være på audition. Jeg må jo føle noen sånn press for å naile det, ellers er du sånn, helt mistet gangsynet på hvor flink du er? Ja, jeg har jo, altså,
Jeg har jo, jeg skulle ønske jeg hadde noen sånne big five greier å vise, men jeg gjetter at jeg skårer høyt på liksom nevrotisisme da. Altså du sånn, det, ja. jeg er stresset for å ikke holde mål. Ja. Det er jeg. Så, litt som perfeksjonist. Ja, perfeksjonist, men også liksom noen ganger sånn lammende selvkritisk, eller sånn jeg vet hvor mye som skal til for at det skal bli så bra at jeg er happy med det, at det kan være vanskelig å begynne. Eller at det gjør vondt å prøve, fordi du vet at det kan være at det ikke blir sånn denne gangen. Og selvfølgelig er jeg alltid redd for at folk skal bli skuffet, eller at ikke de skal like det, eller at folk ikke skal like meg og sånne ting. Så det er mye innover. Og så plutselig står man der, og så går det veldig fint, og så blir man sånn, ja, dette går jo fint. Og så står man allikevel neste gang og tenker han, hvorfor i helvete utsetter jeg meg for det dritet her? Hvorfor gjør jeg dette mot meg selv? Jeg suger, jeg er det verste som har skjedd i hele verden. Og så kommer man på scenen, og så gjør man en liten ting som får urettferdig mye respons, og så blir man sånn, ja, det var den. Ja, men vet du, de der små tingene som er nye, de små tingene du har tenkt på, som du har lyst til å prøve, når de sitter, det er, altså jeg sto nettopp på Riksdag, jeg sto 2 dager uten å ha noe særlig av de. Og det var så utrolig skuffende å komme hjem, og det var sånn, gud for noen drittkvelder, gud så lite leverte det. Jeg fikk liksom ikke den der energikick av å liksom prøve ut noe nytt. Det er så gøy å ha noe nytt. Ja, det er kanskje... Det er jo veldig sånn forskjell på scene og TV. Nå har jeg jo laget veldig mye TV. Og der får du jo på en måte, der kan du jo, altså når vi lagde Kollektiv for eksempel, så måtte vi jo lage nytt program fra uke til uke, så du må jo bare lage nytt hele tiden. Og det er jo så mye da som bare blir, som ikke kan nå opp. Og så heldigvis så står liksom de beste tingene igjen da. Men det er jo mye. Jeg har vært inne på den YouTube-kanalen noen ganger, og det er jo mange, mange ting som også er ganske rart. Jo da, men vet du hva, hvis du ser om igjen, der har jeg sett om igjen Lille Lørdag, som jeg liksom setter sinnssykt høyt, der er det veldig mye bom. Jeg tror liksom åpen, ikke åpen post, men utover hage er vel den som kommer nærmest å være sånn ganske bra treffprosent. Resten av sketsjeshowene er ganske få, det er liksom 1 eller 2 sketsjer i hvert program, og hver sesong så er det kanskje 1 eller 2 som er sånn, som huskes. Ja, men det er liksom, det er bra. Det er liksom høye tall, for det er veldig mange. Det er liksom ingen. Det er ingen som aldri kommer til å bli husket. Dere har jo noen som kommer til å bli husket. Jeg synes jo den Bergensbølgen, den der skarreæren med sommer. Ja, den. Den har jo liksom fått en egen greie på YouTube og har vel et par millioner views nå. Akkurat den vet jeg ikke tallet på. Jeg skal ta og finne det ute. Jeg tror ikke den er så sketchen? Høyt. Er det Bergensbølgen? Den heter Bergensbølgen, ja. Husker du forresten, jeg ga deg så mye skryt en gang på byen, jeg var under crap oppe på park. Ja, sant det. Skamma deg etterpå da. Ja, det var liksom pinlig, for jeg så på det. Jeg har hatt samme opplevelse selv når folk, det var 367.000, jeg trodde det var litt mer, men du blir så blind på det. Ja, 367.000, ja, det er ganske mye mindre. Men vi har ting med milliontall, bare sånn, så ikke det. Bare, ja, men hvis du ser denne streamingtalen, du har blitt så fucket av Kygo og Ylvis, der du tror liksom at det er oppnåelig for veldig mange, da, der det er sånn, nei, det, altså, det er Kygo og Alan Walker, det er liksom, og Ylvis, det er helt absurd, det vi ringer oss andre som er i nærheten av, vi kan ikke lage en hit som treffer 1 milliard, det er sinnssyk. Nei, det er jo sånn som bare, det er sånn som skjer helt ut av det blå, sånn som det der. Jeg husker det lagde en sånn sak, det var vel på TV2, tror jeg, det var før det folk skal ut, eller ja, det var sånn der, kanskje ikke så mye sett men på TV, men på YouTube knuser de alle de andre. Og så var det liksom vår mest sette som var sånn 4 millioner eller et eller annet sånn. Og liksom totale summen av alle views og sånn som var mange millioner, og så dagen etter så kommer Fox ut. Og da var det jo bare å slette
slette den saken, nettsaken der. For det var jo helt absurd det som skjedde da. Ja da, men det var jo... Jeg bare merker at av og til så blir jeg så blind på de talene, for det, jeg synes jo 367.000 er jo helt vilt mye. Det er jo nesten... Altså det er jo en 5% av Norge eller noe sånt. Ja, hvis du tenker at alle har sett den bare en gang, så er det kjempebra. Så er det, det kan være, det kan være at det er 1000 mennesker som har sett den 300 ganger. Så vet du ikke at den har sannheten. Men det, jeg skjønner ikke hvorfor den ikke har flere. Jeg synes den kjempegøy. Hvis ikke jeg har sett den, så må den faen meg ta og se Bergensbølge med, jeg skal ta på posten her. Den her se etterpå, den kjempegøy. Ja, ja. Det er bra. Det er hvordan var det å jobbe med Kevin Vågenes og Fritjof og hele den gjengen der? Altså, å lage en episode i uken, det er jo ganske mye, og når jeg ikke har så sinnssykt mye erfaring fra før, hvordan var det da i starten? Nei, det var altså første sesongen, første to sesongene, her er Fritjof helt sånn sidsyk på sånn, å huske akkurat hvilken sesong var skjedd, og hvor mange episoder, og hvor langt hver episode var. Men de første sesongene, så lagde vi jo to kommersielle halvtimer, altså 45 minutter TV, en gang i uka, 16 eller 20 programmer igjen, altså det var liksom jævlig mye. Så vi, det var liksom, etter hvert så måtte vi, så ville vi liksom ha bedre, altså mindre sånn studio-jassing, og mer sånn sketsjete, liksom bruke mer tid og krefter på det, så vi fikk liksom justert det ned til å gå ned til å lage halvparten så lenge, altså 22 minutters episoder, og liksom mer konsentrert og liksom kortere studiostikk, hvor man bare introduserte sketsjen og slapp å ha sånn hvem kan få kokkevenke til å le, og den som ikke klarer det får støt. Altså sånne type studioting da. Ja, det er litt sånn støntete ting i det kollektivet der bodde i. Ja, og det var jo liksom, det var jo meningen at altså at vi tok jo over på en måte etter hva skjer, eller vi skulle jo være liksom TV2s nye sånn ungdomsalibi. Og det var derfor også vi fikk holde på så lenge, selvfølgelig også fordi de likte det vi lagde, men vi fikk jo lov til å holde på litt i fred. For det ble jo sendt, var det da, 16:30 eller 16:30 på fredag, liksom. Nå, altså, hvem faen ser på TV da? Nei, det var så dårlig, det var ingen. Men vi kunne ikke rykket opp og fått bedre sendetid heller, fordi da hadde vi ikke blitt telt som ungdomstilbud. Men etter hvert så fikk vi jo reprisetider som var litt mer sånn etter torsdag kveld, og liksom mer sånn... Ja. Det ble liksom litt, for hver sesong så liksom fikk vi litt og litt og litt mer da. Men ja, å jobbe, det du egentlig spurte om var hvordan det var å jobbe med den gjengen med psykopater. Nei, det var helt fantastisk å jobbe med de. Jeg er utrolig, altså, det var jo en helt sånn sinnssyk skole på en måte. Og så fikk vi da vise alle de gode innleveringene våre på TV, men vi måtte også vise alle de dårlige innleveringene på skolen, på en måte, ja. På TV. Så det var jo, og så var det helt sånn vansinn, altså helt sinnssykt mye jobb. Det var jo da, i tillegg til oss fem foran, Seb, Sess, Kevin, Fritjof for meg, så var det jo da en gjeng med regissører, det varierte litt hvor mange det var, men Bjørn, Erlend, Rudi, Marit Størvalør, Lars Kristian Flemmen, som har laget parterapi med Kevin, altså regi på parterapi, Marit Størvalør, som var redaktør for kollektivet, som også har liksom både vært med å lage Hit for Hit og vært med å lage masse førstegangstjenesten og masse forskjellige bra ting, og Erlend Vestnes, som også var regi på Hit for Hit, Mikael Samuelsen, som har laget Jørnes sin serie. Hjelp meg. Kongen av Gulset. Takk skal du ha. Gulset. Beklager. Gulset. Ja, altså det er mange nevnt, noen glemt, men altså liksom en jævlig fet og bra gjeng da. Og ja, som jobba døgnet rundt. At det var TV 2, synes jeg er det kuleste. At det er TV 2, ikke NRK, som bare har sånn, gitt en sånn serie, bare sjansen til å bare være der og være i fred, og bare sånn, de vet hva de holder på med, og de leverer det de skal, så det holder. Altså, jeg har vært ganske heldig da, at jeg har vært litt sånn skjult, og så har jeg bare fått lov til å leve i
leve et eget liv og fått en liten sånn, der har fått en fanbase, og der har ikke minst fått utrolig mange flinke folk å jobbe med, for utrolig mange fra kollektivet har liksom gjort så gjerne veldig mange steder i norsk, spesielt humor da. Ja, det liksom, det veldig mange fra den gjengen som, som jobber i veldig mange ting som folk ser på nå, som har blitt på en måte håndplukket fordi de de beste. Så det veldig, veldig, det var veldig kult at vi kunne ha den, den liksom skolen der sammen, og at vi fikk holde på sånn som vi fikk holde på. Og vi fikk jo høre det flere ganger at det var liksom, ja, dette virker litt sånn NRK-sk, hvorfor dere ikke på NRK? Det kan ikke vi svare på. TV 2 hadde, jeg vet ikke om det var, det tror jeg, ja, det var liksom... det var et samarbeid der mellom en prosjektleder, mellom ja, Kjetil Sagafoss og Alexander Herresdal og Lars Christian Flemmen, som også var da en av regissørene, hadde jo jobbet i Varsera, så det var en eller annen sånn, det var en eller annen sånn her seafood, nå kan dere lage den neste ungdoms-TV-tingen på TV 2, her spenn, finn ut av det. Og så sa det klaff da. Men vi sov jo, altså man sov jo på pulten omtrent da. Så... Det var jo ganske harde kår innimellom, det det. Men ja, det, nå jobber du med, jeg vet ikke om, om det blir flere sesonger, men Anders Hoff, som tidligere har vært gjest her, han har jo det, ja, også på TV 2, sånn musikkprogram, Den du vet. Der er, ja, du sånn, der er du sånn sidekick. Og der var en konkurranse en gang at de skulle gjette hvilken, om det var en låt som var laget av det bandet. Ja, er dette en original? Er dette en original Metallica-låt eller ikke? Og da spilte du en Metallica-låt. Jeg husker ikke hva det het. Det var utrolig fet. Men det var jo ikke, det var ikke en Metallica-låt. Men, Nei, det var den hadde jeg laget sammen med en som heter Jørgen, som jeg spiller i bandet. Den var dritfett. Ja. Det var Fire and Thunder, tror jeg den heter. Det var noe sånt. Fire and Thunder. Er du Metallica-fan? Ja, det er jeg. Det er jeg absolutt. Jeg har sett det 3-4 ganger live. Det var jo faktisk en av de aller første... Jo, den ene av audition-sketsjene jeg og Fritjof lagde for å søke på jobben i kollektivet, var at jeg parodierte James Hetfield. Og så, jeg satt med en ræva parikk med strikk sånn, og lata som jeg hadde skjegg. Og så satt jeg sånn og... hadde liksom James Hetfields sangskole, how to get the voice of James Hetfield and you gotta say fuck and you gotta say yeah yeah, og så satt jeg og liksom lærte bort triksene og det var jo da, det ble jo også en sånn sketch i sesong 1 tror jeg, så filmet vi et par tre sånne James Hetfield sketcher, så den har sittet i, så var gøy å liksom bare kjøre full pupp der. Men det er gøy at dere har hatt den med i kollektiv, for jeg har jo bodd i kollektiv med Kalle, og der hadde vi også veldig oppheng i James Hetfield, hele denne, spesielt Whiskey in the Jar. Whiskey in the Jarro? Ja, der han liksom, der han blitt så James Hetfield, at han er en parodi på James Hetfield nesten. Ja. Whiskey in the Jarro, Jarro. Det er så mye, i den sangen. Jeg må hente lader, jeg ser at jeg ikke har lader koblet i Mac-en min her, jeg må høre på å hente det. Ja, fortsett å synge Whiskey in the Jar. Nei, jeg klarer ikke å synge det, for jeg begynner å hoste når jeg synger sånn. Det har alltid vært fascinert over hvordan jeg klarer å skrikesynge. Kurt Cobain og James Hetfield. Og Jakob hadde en jævla fet... Hele Metallica-låten var nydelig. Den hørtes ut som en Metallica-låt. Konkurranse var om du skulle gjette om det var Metallica-låt eller ikke. Husker ikke hva det endte med. Jeg tror de klarte å gjette at det ikke var det. Men det var bra. Skal vi se. Hår og headset. Det var noen som tidligere sa at det så ut som den mislykkede tvillingen. At du ser som mislykket. Ja, vi ser litt der... Men er du ute og vifte med ditt eget hår nå, eller er det en bordshow-parikk? Nei, det er parikk. Nei, det er håret mitt, det er ingenting. Det er jo... Åja, se her, her er det kommentarer, ja. Ja, du kan lese kommentarer, og det er mye du kan gjøre. Det er interaktivt, vet du. Jeg er ikke så veldig flink på...
Syns du TV-serien Foundation? Du skulle ikke vært med på ikke lov å le på hytten da. Ja. Vet du, det tror jeg kunne vært med på. Altså, der tror jeg du kunne vært jævla morsom faktisk. Vet du, jeg har sett første episode nå, Flatseth er jo med, og jeg bare tenkte Flatseth må jo være genial. Jeg tenkte Ahmed kunne være jævla bra, men Flatseth er så jævla... Ahmed er så lavmæl og rolig, så han tar ikke så stor plass. Flatseth er jo det totalt motsatte, samtidig så han er så psykopat at han trenger ikke å le av sine egne vitser. Altså, Flatseth er helt brutal der inne. Helt brutal. Og det, ja, det er som skapt, altså det bare det, jeg sitter som hånd i hanske det der greiene der, altså det, jeg skjønte det når jeg så at han skulle være med, så var jeg sånn nei, det blir sjanseløst det her eller uten å spoile noe, men det blir vanskelig med Flatseth, han er brutal. Ja, det er jo liksom, det er jo et konsept for altså det er jo konsept for som passer for de som går for går hardt ut. Definitivt for de som og så er det definitivt for de som ikke ler så veldig mye selv, men det, ja. Der er jo klart så at han kan begynne å le altså. Så ja. Det var derfor jeg tenkte Ahmed funket bra, for at han ler veldig sjelden av andre. Ja, han har veldig bra stein. Ja. Han har kjempebra steinansikt. Han har også noen jævlig bra sånne one-liner som egentlig funker på en måte bedre på TV enn TV på nett, på video enn der inne, fordi han bare kommenterer det helt sånn low-key, så folk klarer å holde seg, men for oss som ser på, så bare... Ja, men der inne, så er jo... Det er jo ingen regler, det er jo galskap. Det er jo, poenget er jo ikke le. Det er jo et forferdelig kår for enhver person, så er jo kun, helt det er jo kun de sykeste som klarer liksom å komme seg opp i det miljøet der. Jeg vet ikke om jeg hadde klart det, men jeg tror jeg hadde sagt ja til å være med, altså. Hadde du sagt ja? Jeg er med. Du er med, du, ja. Du er med i årets sesong, du. Ja, men jeg kommer inn i episode 3, så du har sikkert ikke sett. Men jeg har ikke sett, jeg har ikke sett den, jeg. Nei, du har ikke VG+, avslører du nå. Det var en som snakket om at du var med, og så tenkte jeg bare sånn, jeg husker han fra første sesong, han er ikke med i denne sesongen, tenkte jeg. Jeg er ikke med i første sesong. Jeg kommer inn i den her, ja. Ja, nei, det var det jeg tenkte. Jeg så jo første sesongen. Det var en sånn serie som, hvis min samboer sovnet før meg, ja. Så synes jeg det er litt for voldsomt å se på TV, for det er så mye flikking, og det er så mye lys. Så da tar jeg alltid på meg ørepropp, og så ser jeg på telefonen. Ja, og ja. Ikke lov å le på hytten, var liksom den jeg lå og så på. Ja. Det ristet i sengen, det var så jævlig morsomt. Altså det startet veldig, veldig morsomt, og så ble det bare mørkere og mørkere og vondere og vondere, og liksom bare helt til slutt var det helt bare som å se på en sånn mental, bare sånn et sykehus, altså et mentalsykehus. Det var bare, det var vanskelig å skjønne hva som var igjen av menneskene der inne. Ja, det var endte jo med performance. Det var det det endte om. Det begynte med stand-up, endte i performance. Ja. Så den sesongen her har jo kanskje litt prøvd å holde det litt mer... Ja, det blir ganske hardt her også etter hvert. Altså. Ja, men du blir med på reisen. Jeg synes det funker. Ja, ja, du gjør det. Og det er jo filmet på en og samme dag, så det er jo 15 timer opptak. Altså, de startet 11, og så var vi ferdig klokka 2 om natta eller noe sånt. Så det var jo helt... Ja, jeg bare fikk med meg at Flatsetten gikk jo veldig hardt ut og drakk... Jeg vet ikke hvor mye, men han drakk i hvert fall. Han bare tutet ned på, og det var første episode. Og så sier hun... Kristin? Ja, at ta og drikke litt vann i det. Det er så bra. Det er så jævlig bra, sånn liten detalj midt i det der. Henrik, ta litt vann. Men jeg vet hvor du blir. Hun har jobbet mye med henne. Jeg vet hvor du blir. Du er helt udugelig. Ja, nei, det var noen, Henrik blant annet, som startet ganske fort på... hvitvin, altså startet å drikke liksom hvitvin som en slags sånn tørstedrikk. Ja, det jeg husker en gang i Frankrike, men da var det ikke så nøye om du sovnet liksom på dagen. Da husker jeg vi drakk rosévin, litt sånn tørstedrikk. Men da var du liksom, da var vi veldig avsondret fra samfunnet. Det var kun oss her, og det var ikke så ille om det gikk skikkelig pinlig, ja. Da, men her er det liksom filmet fra 30 forskjellige kamera, og alt blir sendt. Ja. Ja. Nei, det hadde ikke jeg klart. Men ja, du er med, det er gøy da.
Gratulerer. Det jo kjempegøy å være med på. Jo, takk, takk, takk. Det, jeg har noe, jeg hadde lang fyllangst, selv om jeg ikke ble så full. Altså, det var voldsom. Nå har jeg jo sett, nå har jeg sett mesteparten, så jeg liksom, jeg føler at det er greit. Det jeg kan stå inne for det som har skjedd, men jeg var ganske sånn sjokkskala etterpå. Ja, men jeg tror det en jækla sånn, altså det en veldig sånn what happens in Vegas stays in Vegas. Ja, men så stays jo ikke i Vegas, det stays jo på VGTV, det jo helt på... sist, minst Vegas stedet det kan bli, det jo, ja, men jeg tror, alle får jo vite om det. Alle med på å kjøpe denne pakkemøten. Det ikke lov å le. Hele poenget er det ikke lov å le, så det helt umulig. Det umulig, ja, det masse komikere, det ikke lov å le. Og da du liksom, om du desperat og gjør helt horrible ting, så det lov, for det ikke lov å le på hytten. Ja, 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 absolutt. Men det jo liksom nedre i noen av de tingene man forsøker seg på, og det så jævlig vondt, ikke sant? Så det blir jo, ja. Men blir du presset, eller blir du liksom hypet opp til å gjøre ting? Nei. Eller altså, det spørs jo, når de sier at det en kostymerunde, så blir det jo presset, på en måte, sånn sett. Eller det liksom gruppeoppgave, altså tre mot tre, eller altså, alt ettersom da, så blir det jo for så vidt presset. Men det ikke sånn der, det ikke sånn, du får ikke på øret sånn, Jakob, ta frem kukken. Det ikke sånn der, at Mats Hansen sitter sånn, du, nå må du prøve, nå må du... Må du levere. Ta så kall Linnea en hore, gjør noe etterhånd sjukt. Det ikke sånn. Jeg hadde i hvert fall ingen sånn propp å gjøre. Det kan virke som et par andre hadde det, kanskje, men jeg hadde ikke noe sånn. Henrik hadde det. Ja, Henrik hadde nok en propp. Henrik og Martha Leivestad og Martin Bærobsen, kanskje. Ja, Martha Leivestad. De hadde nok en egen propp. Ja, Martha også gikk beinhardt. Gå beinhardt ut. Ja, ja, det er jo... Jeg synes det er helt fantastisk. Det er... Er det, altså jeg jo uenig med Mats Hansen, for jeg har hørt at han har klaget på at han ikke ble nominert så mye til priser. Det jo bare, oh, ja. Det jo bare et annet konsept som puttet på en hytte. Det ikke sånn, det ikke du som har funnet opp dette, Mats Hansen, men det et jævlig kult konsept. Ja. Og bare samle masse komikere, så det sånn, det ikke lov til å le? Så du får plusspoeng hvis du får andre til å le. Du må ikke le. Ja. Den beste vinner. Ja. Det et jævlig enkelt og fint konsept da. Absolutt. Absolutt. Det kommer nok sikkert å fortsette. Ja, det er jo masse som ser på. Det er jo 500.000 eller noe. Ja, det hadde vist vært veldig bra seertall nå på den sesongen her. Sikkert første sesong også, men at det holdt seg bra nå. Men det er jo en ting du har gjort nå. Det var en annen ting. Eller det var egentlig det siste jeg hadde tenkt å prate litt om. Det var jo, hva har du gjort nå i denne tiden som har vært siden forrige 12. mars? Siden sist 12. mars. siden første lockdown. Altså, første lockdown var jo, og da hvis vi bare trekker vekk all elendigheten det har ført med seg for andre, som jeg ikke unner de, så var første lockdown helt nydelig for min del. Jeg trengte at alle bare holdt et kjeft, fordi det gikk så i ett. Jeg løp fra det ene til det andre, og mobilen, jeg kan bli veldig, altså, jeg kan bli deppet av å være på Instagram en dag, fordi jeg ser hvor mye, altså, jeg lager meg en slags sånn, la oss si man ser 10 forskjellige ting folk har gjort, da, så blir det til sånn ett monster som har fått til alt. Og det er liksom bare noe som skjer mentalt, det tror jeg gjelder flere også, at de føler liksom at, det er jo FOMO eller whatever, altså bare liksom, den følelsen av at andre driver med ting. Og det at det plutselig ikke lenger folk drev med ting, at ikke folk var her og der og ute og farta og forta, at alle bare ble bedt om å chill the fuck out, ta en pause, stopp, nå trykker vi på stopp-knappen her, nå tar vi en liten pause. Det var stille på mobilen, det var ingen henvendelser, det var jo mye sånn, nei, vi må flytte, vi må avlyse. Plutselig var det liksom bare, huff. Og det var helt, det synes jeg var helt nydelig. Jeg og kjæresten min, vi satt og puslet puslespill, vi satt og malte Warhammer en dag, for de som har bereist i miniatyrfigurenes elleville verden. Kjøpte jeg nye figurer, eller hadde jeg? Jeg hadde noe gammel skræl nedi en boks, og noen gamle dverger, fantasy, som man kunne male, og noen space wolves og et eller annet greier, satt vi sånn og malte. Da ble jeg jo...
enda mer forelsket når vi kunne dele noe sånt noe sammen, så ble jeg jo glad. Noe såpass nørdete liksom, da var det jo sånn, du, ja, vi låst her inne kanskje for alltid, så nå, nå det bare å bringe ut de store nerdegenerne her og se, hva, se om det går. Bestilte masse vin fra Pole og drakk oss gjennom det ene etter det andre og det visste ikke at det gikk an. Anmeldte. Bestill fra Pole, ja. Ja. Ja, men du fikk de ikke på døra da, jeg måtte hente det i butikk. Du må hente det. Ja, eller du, nei, det finnes vel en sånn dørlevering, men i corona, i lockdown, så var det måtte du komme og hente på butikken. De kunne ikke drive med dørlevering og sånn. Men så når liksom ting begynte å gradvis åpne igjen, så har jeg vært egentlig veldig heldig. Det har gått veldig fint. Jeg gjorde jo Kompani Lauritsen, og første sesong av Den du vet, og begynte på prøver på Reisen til julestjernen, hvor jeg skulle spille den onde greven. med sånn stor kroknese og kjempehøyt hårfeste, og noen slemt skjegg. Så jeg var ganske, fikk gjort en del, selv om to dager, altså dagen før premiere da, ble vi jo stengt ned på Reisen til julestjernen. Så vi hadde en sånn generalprøve. Vi fikk to prøveforestillinger for 200 mennesker i salen, og så på Folketeatret som tar 1400, og så hadde vi da generalprøve for ikke en eneste kjeft, og skåla med hverandre og gikk hvert til vårt, og så var det det. Men så har jeg jo liksom da, nå denne våren her, så filmet vi Nissen i Bingen sammen med Espen Ekpo, altså den nye julekalenderserien til nye nissene julekalender til Espen Ekpo, som kommer nå til jul. Den filmer jeg på vårparten. Så skal jeg gjøre en sesong 2 av Den du vet. Har jobbet med Fritjof med noen greier. Og diverse andre strøjobber. Pluss da Reisen til julestjernen, som vi nå skal ta opp igjen. Så jeg har egentlig klart meg fint. Veldig heldig, sånn sett. Ja, vært aktiv. Sykt mye du med på da. Ja, det er litt, det har vært litt sånn, plutselig så har ting havnet litt opp på hverandre, sånn som det var vel på lørdaget på TV2 der, så var det Kompani Lauritsen, og så rett over i Den du vet, så da var det rett fra å være sånn, åh, fy faen, jeg skal klare til, sånn, etter pausen, la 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 la, så var det liksom sånn, det var litt overdose, og så i tillegg at jeg voiser reklamer i reklampausen, kjøp til, ja, forhold, bla, bla, bla. Så det ble litt sånn, overdose av meg selv på lørdagskvelden her. Men sitter du og ser på det? Nei. Så du ser på det selv? Nei. Herregud, du sitter der og drikker rødvin og ser på det selv. jeg har et ambivalent forhold til å se på meg selv. Det er mye jeg ikke ser. Men akkurat Kompani var jeg, rett og slett, det måtte jeg se. Ja, men det er litt sånn annerledes. Jeg var med på Brille, og det er enda ikke orket å se, for jeg synes det gikk middels, og det var bare sånn, jeg har hørt at jeg klippet det bra, men det var sånn, men det er sånn, jeg vet jo noenlunde hvordan det ser ut, men Kompani Lauritsen er jo bare sånn, jeg har ingen peiling på hvordan jeg har klippet dette til. Her kan jeg jo gjort hva som helst. Ja, ja, og den, når du er der inne og har sånn fornemmelse for at du blir del av en sånn fjumpete montasje av de som ikke får det til, så gruer du deg jo litt, men de er jo veldig, det er også Seafood som lager det da, som lagde kollektiv, altså samproduksjonsselskap, så jeg stoler jo veldig på de, og de vil jo deltakerne veldig vel. Det er jo ikke sånn som i Farmen hvor det legges opp til krangling og sånn. Det kostet meg mye å takke ja til å bli på det, for jeg har alltid holdt sånn reality langt unna, men akkurat Kompani, det husker jeg, det kom jo første sesong under lockdown, og det ble liksom, jeg har aldri vært i militæret, jeg har alltid vært en pyse, alltid elsket krigsfilmer, så den merkelige kombinasjonen av at jeg ville liksom vise at jeg kunne, og at jeg aldri har fått vært med i en krigsserie eller krigsfilm, som en stor sorg, så tenkte jeg sånn, faen, kanskje dette her er min, er dette min mulighet? Så, det kan ha vært en fin audition da, til andre der ute som har tenkt å lage krigsfilm eller krigsserier. Altså, da har du allerede looken, du har jo vært i uniform, du kan jo dette greiene her. Jeg kan lage en ganske fresh self-tape, men hvis de ser det, så kan det være at de tenker, han her skal, nei, han her kan vi ikke selge.
at bilder av deg i sånn forsvarsuniform og sånn, det kan feste seg og bli en litt sånn... Jeg har følelse, hvis du ser på HBO og sånn, så er det ofte at de samme skuespillene går igjen i seriene som HBO produserer. At det er sånn, der er hun her fra The Wire, og der er hun her fra Sopranos. Altså, det kan jo bli litt sånn, det er bare sånn, ja, vi skal ha sånn militærfolk. Hvem er sånn militærfolk? Det er han som vann kompanilørelsen, og så det er han der andre, han komikeren. Ja, men han er også, han. Vi må ha med han også. Han kan være han morsomme. Enn så lenge så virker det som mer at man har klart å treffe, åja, han har vært på TV2 på The Reality-programmet, ja. Da vil han sikkert være med på The Reality-programmet her også, hvor han skal bake kake på TV3. Så det har, enn så lenge så har det ikke gitt avkastning i krigsfilm, krigsseriemiljøet, men jeg krysser fingrene. Ja, men akkurat de to programmene der, Ikke lov å leve på hytten og Kompani Lauritzen, og også 71 grader nord, tror jeg også hadde takket ja til. Ja, det er jo også. Farmen, Kjennis og Big Brother, sånn, det er bare sånn. Altså, Ikke lov å leve på hytta er jo nesten Big Brother, bare, så det, ja. Ja, men det er så herlig. Men jeg ser ikke på, det er jo bare piss. Så jeg ser jo ikke på Ikke lov å leve på hytta som en reality-program. Det er jo det er jo ikke liksom reality. Nei, det er sånn, det går der bare, fy faen, jeg skal faen meg vinne, ass. Det blir helt sjukt, jeg skal fucke de andre over. Og. Nei, det er mer, jeg synes det er mer i samme gate som Nytt på Nytt og Brille og sånn. At det er en gøy ting å gjøre som komiker. Ja. Jeg synes det er en, jeg elsker Ikke lov å leve på hytten. Det er jo ny sesong nå, så nå må jo alle må jo sjekke ut det. Hvis du har sett det, så har du gått glipp av ting. Se første sesongen, den er jo helt fantastisk. Ja, du må bare se. Jeg må se. Ja, det er liksom to ting. Det er to ting som jeg elsker. Det er Ikke lov å leve på hytten, og så er det Komikammeratene. Så hvis du liksom, hvis du har sett Komikammeratene, det er også en sånn perle. Og det er litt det samme oppskrift, men litt sånn mørke. Men den er enda litt mørkere. Ja, for det er ekte. Det er ikke konteksten at ingen skal le. Det er konteksten at nå skal vi lage et gøyt reality-program om hvordan jeg var på turné som komiker. Og så setter du sammen. Det er en forferdelig dårlig gjeng, sånn kjemisk, mellom menneskelighet. Nei, det er så mye krangling og diva-fakta. Nei, det er helt nylig. Du har vel sikkert sett remake nå? Jeg har ikke sett hele. Jeg så første episode, og det var... Fattelig gøy at det, ja, for det er så jeg vet det, så Njø scene, altså Njø har produsert en ny versjon der de spiller, der alle spiller rollene, altså Njø-folk spiller rollene, utenom Jonas Bergland som spiller seg selv. Spiller seg selv, ja. Men så er det Amir er vel Rune Andersen, ikke han er? Jo, og så er det Morten, hvem er, Morten, er det Tørnqvist som er, Einar Tørnqvist som spiller Tommy Steine? Han er i hvert fall mest folkelige. Ja, og Morten Ram som spiller Sturla Berghansen. Men det føler jeg er litt sånn smalt å pitche til folk da. Altså, ja, og det er smalt, ja. Men jeg føler liksom at hvis du liker Komikammeratene veldig godt, se den toeren som er helt lik med andre skuespillere. Nå frøs du her. Kanskje du ikke klarte å sette i strømkabelen i sted. Det er kanskje det beste. Det så litt psykopatisk ut i det blikket ditt, Jakob. Så jeg bare fjerner det der. Er du på igjen? Jeg vet ikke hva som skjer nå. Jeg tror jeg må ta av. Jeg tror han mistet linken, eller hva det var som skjedde. Men vet du, Bodshow er egentlig ferdig nå, så hvis ikke Jakob kommer seg på, så må vi rett og slett runde av for i kveld. Det har vært en veldig hyggelig stund. Jeg er mer fan av Jakob enn noensinne. Jeg synes han er fantastisk. Nydelig fyr. Se Ikke lov å le på hytten, Andersson. Hvis du er i Oslo-området, så kommer jeg der i morgen. Jeg skal jobbe med noen greier. Så skal jeg stå på Salt på, i Oslo i morgen klokken 8 eller noe sånt. Det er en link som jeg legger ut her for dere som er interessert.
Der den. Der Jakob tilbake. Du tilbake? Her jeg. Nå funker det. Ja, nå. Ja, nå rundet jeg egentlig av, for vi har jo holdt på å snakke nærmere en time. Og vi må avslutte nå, Jakob. Jeg vet ikke hva som skjer med maskinen, men noe er gale. Jeg rundt av. Jeg er i Oslo i morgen på Salt. Det ligger... vet faktisk ikke hvor det er. Det ligger rett ved Operatunnelen, Bjørvika. Det skal være stand-up. Meg og en gjeng med komiker, Pernille Haaland, konferensier. Hvis det er i området, kom innom Salt. Hvis det er på Grønland på onsdag, så kommer jeg sannsynligvis til å stå på datter til Hagen. Jeg skal prøve å få meg spot på latter. Uansett, elsker deg. Ha det bra. Hei!